Leksjon 1. Kaffearoma. Lukten i denne kafeen er virkelig fantastisk. Jeg elsker duften om morgenen. Det er den beste måten å starte dagen på. Det gjør at jeg føler meg veldig våken og klar. Foretrekker du svart kaffe eller med melk? Jeg foretrekker svart kaffe med litt sukker. Jeg liker mye skum på kaffen min. Denne kafeen steker sine egne bønner hver dag. Du kan smake kvaliteten i hver slurk. Jeg liker den rolige atmosfæren på dette stedet. Det er et flott sted å lese en bok. Jeg leser om romersk ingeniørkunst i dag. Det høres ut som et veldig vanskelig emne å studere. Det er faktisk veldig interessant og veldig morsomt. Jeg foretrekker heller å lese moderne krimromaner. Alle har sin egen unike smak når det gjelder bøker. Skal vi bestille et lite kakestykke? En sitronkake passer godt til kaffe. Jeg går til disken og bestiller. Jeg skal holde plassene våre ved dette bordet. Leksjon 2. Vårhage. Været blir veldig varmt og solrikt. Aktiviteter for hver årstid om våren. Jeg liker å hagearbeid og se på. Å se blomstene blomstre er en stor glede. Jeg planter røde roser og gule tulipaner. De vil se veldig vakre ut om sommeren. Har du grønnsakshage i år? Jeg dyrker grønn salat og store tomater. Hjemmelaget mat smaker mye bedre enn mat fra butikken. Det krever også mye hardt arbeid. Jeg liker den fysiske anstrengelsen ved å grave i jord. Det er en god måte å holde seg aktiv på. Naturen gir oss nå mange vakre farger. Jeg skal hjelpe deg med å flytte de tunge pottene. Takk for at du er en veldig god nabo. Vi bør dele avlingen vår om høsten. Jeg skal lage en salat med tomatene dine. Jeg skal lage en pai med bærene mine. Fuglene synger veldig høyt i dag, John. De er glade for at vinteren er over. Leksjon 3. Lik kreditt. Denne artikkelen omhandler kontorets historie. Av svært kompetente, grovt underbetalte kvinner som styrer showet mens andre får saken og kredittkravpengene ikke. Det var et veldig stort problem tidligere. Det er fortsatt et problem i noen selskaper i dag. Enhver arbeidstaker fortjener rettferdig lønn for innsatsen sin. Talent bør være den eneste grunnen til suksess. Vi må kjempe for likestilling i alle yrkesfelt. Kvinner er ofte ledere i den moderne verden. Lederskap bør være basert på ferdigheter og resultater. Jeg ønsker å jobbe for et rettferdig selskap. Du bør undersøke retningslinjene deres før du søker. Jeg vil spørre om lønnsforskjellen under intervjuene. Det er et veldig modig og nødvendig spørsmål. Forandring skjer når folk sier sannheten høyt.
Vi må støtte hverandre på arbeidsplassen. Jeg vil bli manager en dag. Du har den perfekte personligheten for den rollen. Jeg vil jobbe hardt for å bevise min verdi. Suksess tilhører de som handler med integritet. Leksjon 4. Reisekløe. Jeg har bodd i denne byen alt for lenge. Hei, har du noen gang tenkt på å planlegge en tur et sted? Ja, jeg har lengtet etter reise, og hvor skal jeg? Hvor vil du dra på ferie? Jeg vil se de gamle byene i Italia. Roma og Venezia er veldig vakre og historiske. Jeg vil spise ekte pasta og pizza. Bygningenes historie er også veldig fascinerende. Vi kunne dra sammen i sommerferien. Vi må spare litt penger til billettene. Jeg skal starte et reisefond i banken min. Å reise lærer oss mye om andre kulturer. Det er den beste måten å utvide våre sinn på. Skal vi reise med tog eller fly? En togtur gjennom Europa er veldig romantisk. Vi kan se fjellene og de grønne markene. Jeg skal se etter et billig hotell i kveld. Sørg for at det er i nærheten av sentrum. Jeg gleder meg sånn til å starte dette eventyret. Vi burde kjøpe en guidebok til turen. Leksjon 5. Elvelag. Veggene i denne canyonen er veldig høye. Ned gjennom mange lag med fjell har elven skåret seg ned gjennom lag med sandstein og kalkstein. Vannet er veldig kraftig i over 1 million år. Naturen er verdens største arkitekt. Du kan se de forskjellige fargene på steinen. De røde og oransje lagene er veldig lyse. Det er som en historiebok laget av stein. Vi må være veldig forsiktige nær kanten. Stien er veldig smal og ganske glatt. Jeg kan høre lyden av det brusende vannet. Det er en veldig avslappende lyd for sinnet. Jeg vil berøre det kalde elvevannet. Vær forsiktig så du ikke faller i bekken. Jeg vil holde meg i nærheten av de store steinene. Vi burde ta et bilde av denne utsikten. Solen skinner rett inn i canyonen. Dette er det vakreste stedet jeg kjenner til. Jeg føler meg veldig liten sammenlignet med disse klippene. Det minner oss om å respektere naturen. Leksjon 6. Sterkt håp. Denne byen har en veldig lang og trist historie. Som har vært beleiret i 18 år, som fortsatt lever med vitaliteten og styrken og håpet og besluttsomheten. Folket her mistet aldri sin sterke ånd. De bygde opp igjen husene sine med egne hender. Det er et symbol på menneskelig overlevelse og styrke. Vi burde lære av deres mot og fred. Nå er gatene fulle av liv igjen. Barn leker i de grønne offentlige parkene. Det er en helt annen scene enn fortiden.
Frihet er en svært verdifull gave til alle. Vi må aldri glemme krigens kostnader. Utdanning kan bidra til å forhindre fremtidige konflikter i livet. Jeg vil dele denne historien med verden. Du burde skrive en artikkel til avisen. Jeg skal intervjue de eldre i byen. Historiene deres er svært verdifulle for barna våre. Vi må bevare minnet om dette stedet. Håp er et lys som aldri slukner. Jeg er inspirert av vitaliteten i denne byen. Leksjon 7. Hold deg på sporet. Vi har mange oppgaver å fullføre denne måneden. Ja, å sette en realistisk tidslinje vil hjelpe oss med å holde oss oppdatert på eventuelle forslag. Vi bør fullføre den vanskeligste oppgaven først. Det vil gi oss mer tid til detaljene. Jeg vil tildele arbeidet til vårt beste team. Vi må møtes hver mandag for å sjekke fremdriften. Kommunikasjon vil forhindre store feil senere. Har vi nok budsjett til dette prosjektet? Jeg har bedt om mer midler fra direktøren. Vi må være veldig forsiktige med forbruket vårt. Kvalitet er viktigere enn høy hastighet. Jeg er enig i at vi bør gjøre ting riktig. Kan du klargjøre den endelige rapporten innen fredag? Jeg kommer til å jobbe sent for å bli ferdig med dokumentet. Ikke jobb for hardt og hold deg frisk. Jeg tar en kort lunsjpause. Balanse er nødvendig for en lang karriere. Jeg er sikker på at vi vil lykkes denne gangen. Teamet vårt er veldig smart og veldig dyktig. Leksjon 8. Kjæledyrseksjonen. Denne butikken er mye større enn jeg trodde. Og hudprodukter vil også være denne seksjonen. Det er til og med en seksjon for kjæledyrene dine. Jeg må kjøpe litt økologisk shampoo til meg selv. Jeg trenger en ny børste til den svarte katten min. De har også mange forskjellige merker for hunder. Katten min liker bare de myke trebørstene. Se på disse fargerike lekene til fuglene. Folk elsker kjæledyrene sine som sine egne barn. Det er et veldig stort marked for selskapet. Jeg skal kjøpe noen sunne godbiter til katten min. Pass på at de ikke har sukker. Hun er på en veldig streng diett nå. Jeg skal gå og lete etter hudkremen. Jeg foretrekker produkter som er helt naturlige. Naturprodukter er bedre for sensitiv hud. Jeg møtes ved dyreavdelingen senere. Jeg vil se de små fiskekarene. Gullfisk er veldig enkle å ta vare på. Jeg foretrekker et kjæledyr som kan svare. Leksjon 9. Utenlandsk dessert. Jeg elsker å prøve ny mat i forskjellige land. Den mest minneverdige desserten du spiste på en kafé i utlandet. Jeg spiste en varm sjokoladekake i Paris. Var den veldig søt og veldig rik, John? Det var det beste jeg noen gang har smakt.
Jeg spiste en honningbakverk i en liten by. Tyrkiske bakverk er kjent for sin søte smak. Jeg spiste den mens jeg så på solnedgangen. Maten smaker bedre når utsikten er fin. Jeg vil lære å bake den. Du finner oppskriften på internett. Jeg må kjøpe noen spesielle krydder først. Vi burde ha en dessertfest på jobb. Det er en veldig flott og velsmakende idé. Jeg tar med meg mørk sjokolade fra Belgia. Jeg tar med meg den søte teen fra Japan. Alle vil bli veldig fornøyde med maten. Å dele mat er en måte å dele kultur på. Det bringer folk sammen på en fin måte. Leksjon 10. Syng med. Jeg ser etter en ny sang å spille på høyttaleren min. Hvilken sang får deg alltid til å ville synge høyt med? Jeg elsker alltid å synge de klassiske rockelåtene fra 80-tallet. Disse sangene er veldig populære på fester og feiringer. De har en sterk rytme og en veldig fengende melodi. Jeg foretrekker moderne popmusikk med et raskt rytme. Mange liker å synge med på kjente filmmusikk. Det stemmer fordi tekstene er lette å huske. Synger du i dusjen eller i bilen? Jeg synger vanligvis veldig høyt mens jeg kjører bilen min. Det er en fin måte å redusere stress etter en lang dag. Musikk har en spesiell kraft til å endre humøret vårt. Noen sanger får meg til å føle meg veldig glad og energisk. Andre sanger er rolige og får meg til å føle meg ganske fredelig. Jeg vil finne en sang som alle kjenner og elsker. Vi burde velge en sang som er trending på hitlistene for tiden. Det er en veldig god idé for ettermiddagen vår i parken. La oss søke etter en spilleliste med topphits. Jeg trykker på avspillingsknappen med en gang. Leksjon 11. Sunn oppskrift. Lunsjen din lukter veldig deilig og veldig frisk i dag. Jeg deler gjerne oppskriften med meg. Den er selvfølgelig en kombinasjon av zucchini. Jeg ser at du også har tilsatt litt gul paprika og løk. Det er en veldig enkel rett som også er veldig næringsrik. Bruker du en spesiell type olje til matlaging? Jeg foretrekker å bruke ekstra virgin olivenolje for bedre smak. Jeg vil lære å lage mer grønnsaker hjemme. Du bør starte med enkle oppskrifter som denne. Er det nødvendig å skrelle squashen før du koker den? Nei, det er bedre å beholde huden for vitaminene. Jeg skal kjøpe noen ferske grønnsaker på markedet i morgen. Du kan også tilsette litt hvitløk for en sterkere smak. Hvitløk er veldig sunt for hjertet og blodet. Jeg liker å eksperimentere med forskjellige urter på kjøkkenet mitt. Bruker du fersk eller tørket basilikum til dette? Fersk basilikum gir retten en veldig lys aroma. Jeg blir veldig sulten bare av å se deg lage mat. Jeg skal gi deg en liten porsjon å smake på nå.
Dette er den beste grønnsaksretten jeg noensinne har smakt. Leksjon 12, flyplasskiosk. Vi må skynde oss, for flyet vårt går om 2 timer. Har du skrevet ut boardingkortene våre? Vi kan sjekke inn selv i kiosken. Det er mye raskere enn å vente i den lange køen. Vi trenger bare skanne passene våre på maskinen. Jeg håper setene våre er ved siden av hverandre på flyet. Vi kan velge seter på berøringsskjermen. Jeg foretrekker vindusplassen for å se de hvite skyene. Jeg foretrekker at setet i midtgangen er lett å bevege seg rundt. Må vi betale for de tunge koffertene våre nå? Billetten vår inkluderer en bagasje per person. Maskinen skriver nå ut de hvite papiretikettene. Vi må feste dem til håndtakene på veskene våre. Nå kan vi gå til bagasjeinnleveringsdisken der borte. Sikkerhetskøen ser veldig lang ut i morges. Vi bør være raske, slik at vi får nok tid til kaffe. Jeg er alltid nervøs før en lang flytur. Det er ingen grunn til bekymring, for vi er i tide. Jeg skal sjekke portnummeret på den store skjermen. Porten vår er nummer 12 i Nordfløyen. Leksjon 13, gamle krigere. Dette maleriet skildrer et svært viktig øyeblikk i lokalhistorien. Den viser et stort krigsparti på 1500 modige menn på krigsveien mot sine tradisjonelle fiender. Detaljene på deres tradisjonelle klær er veldig imponerende. Disse krigerne var kjent for sitt store mot og sin dyktighet. Konflikt var en vanlig del av livet i oldtiden. De kjempet for å beskytte landet sitt og familiene sine. Historien skrives ofte av vinnerne av disse slagene. Det er viktig å studere perspektivene fra begge sider. Denne utstillingen tiltrekker seg mange studenter og historikere hver dag. Jeg synes de gamle krigsstrategiene er veldig fascinerende. De brukte naturlandskapet til å gjemme seg for fienden. Kommunikasjon var også en svært viktig del av deres suksess. Tror du at moderne mennesker kan lære av denne historien? Vi kan lære om viktigheten av fred og diplomati. Mange av disse kulturene lever fortsatt i beste velgående i dag. De bevarer tradisjonene sine gjennom historier og kunst. Jeg vil skrive en ny beskrivelse for denne skjermen. Sørg for å inkludere datoen for fredsavtalen. Den ble undertegnet i året 1850. Leksjon 14, riktige verktøy. Jeg må reparere denne gamle stolen fra kjøkkenet mitt. Jeg kan hjelpe deg med å finne de riktige verktøyene. Selvfølgelig, hvilke spesifikke verktøy er du nødt til? Hvilke spesifikke verktøy ser du etter i dag, Essier? Jeg tror jeg trenger litt sterk trelim og en hammer. Vi har flere typer lim i tredje midtgang. Er treverket på stolen veldig hardt eller mykt? Den er laget av heltre eik, så den er veldig tung. Du trenger også noen små spiker for ekstra styrke.
Jeg vil at reparasjonen skal være usynlig og veldig ren. Du bør bruke en klemme for å holde treverket sammen. Hvor lang tid tar det før limet tørker helt? Det tar omtrent 24 timer for en full binding. Jeg skal også kjøpe litt sandpapir for å glatte ut kantene. Vi har et utvalg av sandpapir fra grovt til fint. Jeg har ikke særlig mye erfaring med manuelle arbeidsprosjekter. Det er en fin måte å lære ny og nyttig ferdighet på. Jeg håper jeg ikke gjør stolen verre enn før. Bare vær tålmodig og følg instruksjoner på pakken. Takk for dine profesjonelle råd i dag. Leksjon 15. Å holde seg aktiv. Du virker alltid som om du har så mye energi om morgenen. Jeg prøver å holde meg aktiv, men hva med deg? Jeg forstår at det er utfordrende å finne. Jeg forstår at det er vanskelig å finne tid til treningssenteret. Jeg våkner tidlig for å gå en løpetur hver dag. Jeg foretrekker å sove en time ekstra før jobb starter. Selv en kort spasertur kan hjelpe deg å føle deg mer våken. Jeg sitter ved skrivebordet mitt i 8 timer hver eneste dag. Du bør stå opp og strekke deg hvert 60 minutter. Ryggen min føles ofte veldig stiv etter en lang ettermiddag. Trening kan bidra til å styrke kjernemuskulaturen. Spiller du noen lagidrett i helgene? Jeg spiller tennis med en gruppe lokale venner. Jeg pleide å spille fotball da jeg var en yngre mann. Du burde bli med i en klubb for å bli kjent med nye folk. Jeg er bekymret for at jeg er for treg til sport nå. Det er aldri for sent å begynne å bevege kroppen. Jeg skal prøve å gå en tur i kveld. Været er perfekt for en spasertur i parken. Jeg skal invitere naboen min med på selskap. Leksjon 16. HR-intervju. Du ser veldig profesjonell og veldig selvsikker ut i dag, Anna. Jeg er litt nervøs for denne store muligheten. Utmerket. Vet du hvem som skal gjennomføre intervjuet? Ja, jeg ble informert om at det blir HR. Ja, jeg ble informert om at det vil være HR-sjefen og direktøren. Du bør forberede noen spørsmål om bedriftskulturen. Jeg har undersøkt de nyeste prosjektene deres på internett. Husk å snakke tidlig og opprettholde god øyekontakt. Jeg skal prøve å holde meg rolig og svare ærlig. De ser etter noen med dine spesifikke ferdigheter. Jeg håper de setter pris på min erfaring innen prosjektledelse. Du er den beste kandidaten til denne stillingen. Hva skal jeg si hvis de spør om lønnen min? Gi dem et spenn basert på dine tidligere roller. Jeg vil vise dem at jeg er veldig motivert. Din positive holdning vil være veldig tydelig for dem. Intervjuet starter om nøyaktig 10 minutter. Ta et dypt pust og tro på deg selv. Jeg er klar til å gå inn på kontoret nå. Jeg venter her for å høre de gode nyhetene. Leksjon 17.
Hotellgjester. Jeg så et veldig fint svømmebasseng på taket. Kun tilgang for hotellgjester som er forståelig. Kan jeg ta med min egen? Kan jeg ta med egne håndklær til bassengområdet? Vi tilbyr renne håndklær til alle gjestene våre ved døren. Er treningssenteret åpent døgnet rundt? Ja, du kan bruke treningsstudioet når du vil. Jeg vil bruke tredemøllen før frokost. Utsikten fra treningsstudioet er veldig vakker ved soloppgang. Trenger jeg en spesiell nøkkel for å komme inn i området? Du trenger bare bruke romnøkkelkortet ditt. Finnes det en instruktør som kan hjelpe med maskinene? En trener er til stede fra klokken 8 om morgenen til klokken 12. Jeg foretrekker å trene alene på et stille sted. Treningsstudioet er vanligvis tomt sent på kvelden. Jeg skal dra dit etter forretningsmøtet midt i kveld. Sørg for å bruke passende sportssko. Jeg tok med meg favorittløpeskoene mine til denne turen. Vi har også en badstue hvor du kan slappe av. Det høres ut som en perfekt måte å avslutte dagen min på. Leksjon 18. Koselige hytter. Jeg vil tilbringe litt tid i den ville skogen. Overnattingsstedet i parken tilbyr koselige hytter til leie. Er hyttene utstyrt med et lite kjøkken? Ja, de har komfyr og et stort kjøleskap. Vi kan lage vår egen mat og spare penger. Det er også en peis for de kalde nettene. Det høres veldig avslappende og veldig romantisk ut også. Vi bør bestille hytta minst 1 måned i forveien. Parken er veldig populær i sommermånedene. Er det en innsjø i nærheten for bading og fiske? Det er en krystallklar innsjø bare en kort spasertur unna. Jeg har lyst til å gå tur på fjellstiene. Vi må ta med et kart og et førstehjelpsskrin. Er det noen ville dyr i skogsområdet? Vi kan se noen hjort og mange fargerike fugler. Jeg pakker med meg kikkerten, så jeg kan se dem bedre. Jeg tar med gitaren min for å spille ved bålet. Det blir en veldig morsom aktivitet for alle. Jeg skal sjekke tilgjengeligheten på nettsiden nå. Leksjon 19. Kunstgalleri. Det er åpning av en ny kunstutstilling i dag. Skal vi sjekke det ut? Hvorfor ikke? Vet du om de har en? Vet du om de har en samling av moderne kunst? Skiltet sier at de viser lokale fotografier. Jeg liker å se på bilder av bylandskap. Det er gratis adgang for studenter på onsdager. Det er flott, for det er onsdag i dag. La oss gå inn og se det kreative arbeidet. Belysningen i dette galleriet er svært profesjonell. Jeg liker de store svart-hvitt-bildene på veggen. De fanger stemningen i gatene veldig bra. Kjenner du igjen kunstneren som tok disse bildene?
Jeg tror hun en kjent journalist I denne byen. Arbeidet hennes veldig sterkt og veldig emosjonelt. Jeg vil gjerne kjøpe et lite trikk til kontoret mitt. Du bør spørre sjefen om prisene. Jeg går bort til skrivebordet bakerst I rommet. Jeg blir her og ser på portrettseksjonen. Jeg synes kunst veldig inspirerende for mitt eget arbeid. Leksjon 20, Filmsnacks. Jeg har forberedt løgnen til filmopptaket vårt. Det alltid hyggelig å spise litt snacks mens man ser på film. Jeg kjøpte litt salt popcorn og sjokoladeplater. Har vi nok brus til alle vennene våre? Jeg har et par flasker med kald ingefærøl I kjøleskapet. Vi bør også ha noen sunne alternativer som frukt. Jeg skal kutte noen epler og appelsiner I små biter. Hvilken film skal vi se I kveld? De fleste stemte på den nye science fiction-filmen. Jeg har hørt at spesialeffektene veldig fantastiske. Jeg foretrekker filmer som har en veldig sterk historie. Denne filmen kjent for sine dype og komplekse temaer. Jeg håper alle kommer presis til start. Jeg sender en påminnelse til gruppechatten vår nå. Filmen 2 timer og 30 minutter lang. Vi trenger en kort pause midt I. Jeg skal sette opp projektoren og lerretet. Lydanlegget I dette rommet veldig bra. Jeg klar til å starte showet når du det. Leksjon 21, måter å reise på. Teknologi har endret hvordan vi beveger oss rundt I verden. Slektninger og venner, det finnes mange forskjellige måter folk kan reise på. Noen foretrekker hastigheten til et moderne jetfly. Andre liker den rolige farten til et tradisjonelt skip. Tog veldig populære for reiser mellom store byer. De også mye bedre for miljøet. I noen land reiser folk fortsatt med hest. Det en veldig tradisjonell og naturlig måte å bevege seg på. Sykler I ferd med å bli hovedvalget I travle byer. De bidrar til å redusere tungtrafikk og forurensning. Har du noen gang reist til et annet land med båt? Jeg tok en gang en ferge til en liten øy I Hellas. Utsikten over det blå havet var veldig vakker. Jeg følte meg litt kvalm på grunn av de store bølgene. Flyreiser det mest praktiske for lange avstander. Men det kan bli veldig dyrt I ferien. Vi bør velge den mest bærekraftige måten å reise på. Å gå den beste måten å utforske en ny by på. Du kan se mange skjulte detaljer I gatene. Leksjon 22, beste tilbud. Prisene på flyreiser endres hvert minutt. Noen ganger, men ikke alltid, bør du sjekke begge for å finne de beste tilbudene. Bør vi se på lavprisflyselskapene først? De ofte billigere, men de har mange ekstra gebyrer. Vi må også sjekke prisen på bagasjen vår.
Noen ganger har de største flyselskapene bedre totalpriser. Jeg fant en veldig billig flyreise til neste tirsdag. Er flyet direkte, eller har det mellomlandinger? Den har et 3 timers stopp i en annen by. Det vil gjøre reisedagen vår veldig lang. Men vi sparer $200 hver. Jeg synes det er verdt den ekstra tiden. Vi burde bestille billettene nå. Vent, vi må sjekke hotellprisene først. Jeg åpner en annen fane i nettlesen. Hotellene i den byen er ganske dyre. Kanskje vi kan finne et billigere rom i forstedene. Vi kan bruke toget til sentrum. Det er en veldig smart måte å spare penger på. Leksjon 23. Sikkerhetsprosess. Vi har en avtale med direktøren i dag. Problemer. Det er viktig å samarbeide med sikkerhetsprosessen. Jeg skal vise identifikasjonskortet mitt til betjenten. Vi må også sende bagasjen vår gjennom skannen. Må jeg ta meg metallbelte og klokken? Ja, alt av metall vil utløse den høye alarmen. Denne bygningen har svært strenge sikkerhetsregler. Det er nødvendig å beskytte menneskene som er inne. Jeg forstår og respekterer sikkerhetsteamet. Vakten sjekker navnene våre på listen. Vi får klarsignal til å gå inn i hovedheisen. Møtet vårt er i 45. etasje. Jeg håper regissøren er klar for presentasjonen vår. Vi har utarbeidet alle nødvendige dokumenter. Jeg er litt nervøs for det store prosjektet. Du bør være trygg fordi du er en ekspert. Takk for dine hyggelige støttende ord, Anna. Vi utgjør et veldig sterkt lag sammen. La oss gå inn på kontoret med et smil. Leksjon 24. Detaljhandelens innvirkning. Mange setter pris på de lave prisene i store butikker. Matching Grant Outreach, så det er ikke like med Walmart. Hovedklagen er at virksomheten deres. Virksomheten deres skader ofte de små lokale butikkene. Det er en veldig vanlig kritikk av store kjeder. De gir mange arbeidsplasser til lokalsamfunnet. Men slike jobber gir ofte svært lav lønn. Store butikker tilbyr også et stort utvalg av produkter. Det er veldig praktisk å finne alt på et sted. Konkurranse er en naturlig del av et fritt marked. Men konkurransen må være rettferdig for alle. Handler du hos store forhandlere eller lokale butikker? Jeg prøver å støtte små bedrifter når jeg kan. Noen ganger er prisforskjellen for stor til å ignorere. Jeg verdsetter kvaliteten og den personlige servicen. Myndighetene bør bidra til å beskytte små butikker. Det er et svært kontroversielt politisk tema i dag. Vi må finne en måte å balansere økonomien på. Teknologi endrer også måten vi handler på nå. Netthandel er en ny utfordring for alle.
Leksjon 25. Kreativt hjem. Jeg vil starte en ny hobby i helgen. Hei, har du noen gang prøvd noen kreative aktiviteter hjemme? Jeg har vurdert å male eller kanskje spille musikk. Maleri er en fantastisk måte å uttrykke følelsene dine på. Jeg er ikke så flink til å tegne realistiske ting. Du kan prøve abstrakt kunst med sterke farger. Det høres ut som mye moro og mindre stress. Du trenger bare litt lerret og akrylmaling. Hvor kan jeg kjøpe de beste kunstforsyningene? Det er en liten butikk i nærheten av bybiblioteket. Jeg har også lyst til å prøve å lage komplekse måltider. Matlaging er en annen flott form for kreativ utfoldelse. Jeg skal prøve å lage en tradisjonell fransk rett. Du burde invitere meg til å smake på kreasjonen din. Jeg arrangerer gjerne en middagsselskap. Å lage ting med hendene er veldig givende. Det er bedre enn å se på TV hele natten. Jeg er enig i at å være aktiv er mer givende. Jeg skal til kunstbutikken etter jobb. Leksjon 26. Valg av gaver. Jeg vil kjøpe en fin kjole til søsteren min. Kan du hjelpe meg med å velge noen av de du leter etter? Jeg ser etter noe elegant, men også enkelt. Foretrekker hun lyse farger eller mørke farger? Hun bruker vanligvis blå eller dypgrønne klær. Denne silkekjolen har en veldig vakker blå farge. Jeg tror størrelsen kanskje er for liten for henne. Vi burde sjekke størrelsestabellen på veggen. Jeg tar medium størrelse for sikkerhets skyld. Du bør også se på disse sølvkjedene. Et halskjede vil være et veldig perfekt tillegg. Det er en veldig klassisk og tidløs gave. Er det rabatt for nye kunder i dag? Du kan få 10% rabatt på ditt første kjøp. Det er en veldig god avtale for dette merket. Jeg hjelper deg med å finne en fin gaveeske. Presentasjon er en veldig viktig del av en gave. Jeg legger til et bånd og et lite kort. Du har et veldig godt eie for mote, Anna. Leksjon 27. Skolesynspunkter. Studentavisen publiserte en ny lederartikkel i dag. Synspunkter på skolen og verden. Noen ganger motsetter disse lederartiklene seg måten skolen drives på. Det er viktig at studentene har en stemme. Ytringsfrihet er en viktig del av utdanningen vår. Noen lærere liker ikke de kritiske artiklene. De bør sette pris på ærlige tilbakemeldinger fra studentene. Avisen dekker både lokale og globale nyheter. Det hjelper oss å holde oss oppdatert på viktige saker. Har du lyst til å skrive en artikkel for dem? Jeg vil skrive om miljøpolitikken. Det er et veldig trendy og viktig tema. Jeg skal intervjue lederen for campusanlegget. Du bør også snakke med studentlederne.
Jeg ønsker å presentere et veldig balansert perspektiv. Journalistikk krever mye hardt arbeid og sannhet. Det er et stort ansvar å informere offentligheten. Jeg skal hjelpe deg med å redigere det første utkastet. Takk for støtten og tiden din. Jeg tror artikkelen din vil gjøre en forskjell. Leksjon 28. Slipp det ut. Disse danserne har så mye lidenskap og energi. De må få det ut. Det er bra at vi har slike folk. Kunst er en fin måte å frigjøre sterke følelser på. Det gjør at byen føles mer levende og pulserende. Folk burde ha frihet til å uttrykke seg åpent. Jeg skulle ønske jeg hadde mot til å danse offentlig. Du kan begynne med å danse hjemme hos deg selv. Jeg danser når jeg er alene på rommet mitt. Det er en sunn måte å håndtere stresset ditt på. Alle trenger et kreativt utløp i livet sitt. Noen skriver dikt eller spiller gitar. Disse danserne er veldig talentfulle og veldig modige. De deler gaven sin med hele byen. En liten folkemengde begynner å danne seg rundt dem. Jeg vil gi dem litt penger for opptredenen deres. Det er en veldig snill og støttende gest. Kunstnere jobber veldig hardt for å forbedre ferdighetene sine. Vi bør oppmuntre til mer kreativitet i skolene våre. Jeg er enig i at kunst er viktig for menneskeheten. Leksjon 29. Menneskelig medfølelse. Vi må bry oss om mennesker i alle deler av verden. Som utvider vår medfølelse til å omfatte alle de argentinske foreldrene som har. Alle de foreldrene som har mistet barna sine i konflikt. Lidelsen er den samme uavhengig av nasjonalitet. Vi bør lytte til historiene til disse familiene. Empati hjelper oss å forstå deres dype smerte. Hvordan kan vi hjelpe folk som bor så langt unna? Vi kan donere til veldedige organisasjoner som tilbyr medisinsk hjelp. Vi kan også spre bevissthet på sosiale medier. Hver eneste lille handling bidrar til en bedre verden. Rettferdighet er et globalt ansvar for oss alle. Vi må snakke opp for de som ikke har noen stemme. Medfølelse er broen som forbinder oss alle. Jeg føler en veldig sterk tilknytning til denne saken. Vi skal arrangere en innsamlingsaksjon på universitetet. Det er en veldig praktisk måte å gi støtte på. Jeg skal kontakte de lokale studentorganisasjonene nå. Vi kan samarbeide for å gjøre en reell forskjell. Menneskeheten er en stor familie på mange måter. Leksjon 30. Sunn matvare. Jeg leter etter spesifikke ingredienser til kveldens middag. Finnes det en seksjon for glutenfrie produkter? Ja, den er i nærheten av helsekostavdelingen til høyre. Det er veldig nyttig fordi jeg vil unngå hvetemel. Mange velger glutenfrie alternativer for bedre helse i disse dager. Jeg har lagt merke til at utvalget av disse produktene vokser raskt.
Butikken har nå glutenfri pasta, og til og med ferskt brød. Vi bør også kjøpe litt økologisk frukt og grønne grønnsaker. De er plassert i første midtgang nær inngangen. Tror du vi må kjøpe noen spesielle snacks? La oss finne noen riskaker eller kanskje noen nøtter. Det er utmerkede valg for en lett og sunn ettermiddag. Vi må sjekke etikettene for skjult sukker eller salt. Å lese etikettene er en veldig god vane å utvikle. Det hjelper oss å forstå nøyaktig hva vi spiser hver dag. Jeg er glad for at denne butikken organiserer den sunne maten så bra. Det gjør handleopplevelsen mye raskere og mer behagelig. Vi har alt på listen nå bortsett fra vann. Vannflaskene står helt i siste midtgang. Jeg skal gå og hente en stor pakke til uken.